Jeg valgte å studere på Universitetet i Agder fordi jeg hadde lyst til å finne ut hva jeg hadde lyst til å gjøre med min musikkarriere. Du må finne ut hva du har lyst til å bli da, om du har lyst til å jobbe med musikk på heltid, eller om du vil turnere rundt og spille, eller om du kanskje vil jobbe med musikk på en annen måte. Det beste med å gå låtskriverartist, det er å kunne spille med andre, spille med seg selv, og finne ut det du har lyst til å gjøre. Jeg føler jeg har vokst ganske mye her, og jeg har funnet ut hva jeg har lyst til videre i livet.